Denne uken på Paradise Hotel. Wow, wow, wow. Ja, æsj. Er det Farmen? Det er Robin som veker. De virkelig idiotene, det er faktisk de som melder seg på et sted hvor de skal sitte og sulte og lukte vondt og ikke pusse tennene, altså. Paradise Hotel. Mandag til torsdag 21.30 på TV3.